Hello folks, Mikael her igjen med livespilling lørdag på Black Ops. Da skal vi bare gå gjennom klassen og se. Jeg tror jeg bruker den. Vi kan spille. Vent. Ja. Vi kan spille som fri for all. Online livespilling lørdag. Og vi spiste litt godteri. Skal vi se. Må vi få oss inn i en match da. Det er noe sånn open default, ok. Free for all. No one here. Og det er en teamnet-patch. Alle livet. Nesten. Oi, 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 faen meg. Hva er det å snakke om, eller du? Oi. Det var litt, hva er det, høyd? Høyd? Høyd. Åh, da var vi vant til å spille Black Ops igjen. Hvor tok jeg det inn da? Hvis det ikke er free for all. Se. Faen. Faen var det for da? Se. What? Du kødde med meg. Vi prøver wallbangen. Skal vi se, nå bruker vi Galil. Når vi føler så jævlig med den, så... Hva i helvete? 5S. Spyplane. Men støkka meg, for faen. Fikk jeg det der? Skal jeg så... Oi! Nei, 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 nei. Ikke bra. Get pawned, bitch. Skal bare gjøre en ting her. Nei da. Skal bare gjøre en ting her. Sånn. Nå skal det funke. What the fuck? Panic knife. Helvete. Get pwned. Tilbake. Åh. Jeg har akkurat ført. Det er 74. Ja, det funket stort sett bra. Nå var en ræva. Livespilling lørdag. Trenny. I'm so fucking OP. Recoil. Hva er det med folk da? Følg meg her, gutt. Faen har jeg taktikker på?
Hey. Det var jo helt feil, da. Default. Der. Faen, tar du mye for, da? Hva faen? Jævla fuckings unge. Det kommer jo faen meg folk overalt, jo. Herregud. Jeg så den i stad, men måtte bare kaste ned min og gjøre plass. Vi får til noe. Vi sender noe i faen meg. Her har vært helt for på inn, ja. Oi, det var en tomahawk. Ja, hvis vi får til å ta igjen her, da. Ja, det funker faen meg fett med å gjøre det der, da. Herregud. Kom, kom, kom. Pengene. Så ikke den. Herregud, da faen meg oppe homo. Forbannede kuk. Fyr da. Åh, så kjenner akkurat når jeg tar ut fucking spyplane min, for helvete. Bra stygg. Litt rampage med C4. Åh, double kill. Faen, så tar jeg ut. Det skjer hver jævla gang nå, for faen. Hver gang jeg tar ut spareplemmen, så kommer det en homo. Homo. Homo, faktisk. Åh, jævla flash. Kom igjen, kom igjen. Her tar vi. Vi tar den. Vi tar den, gutta. Kom igjen, kom igjen. We can do it. Hva i satans navn? Det er jo bare stygt. De er så stygge. Så han dreper faens dritjævel. Nå har vi tapt da. 22-21 er kommet inn på slutten, men... Hele dere er varme i starten. Gjørsvinnen. Jo, jeg fikk jo best gå da, men... Skjønner jeg på andre laget forrige til oss da. Fy faen, det er dårlige folk. Det er jo ikke så gærlig bra selv da, men... det driter vi. Men jeg var Mikael. Husk å like videoen min, hvis du likte den, ja. Legg en kommentar hvis du ikke likte den. Si hva jeg skal gjøre for bedre. Jeg har HDP her snart. Jeg skal bestille den på tirsdagen. Hvis jeg ikke vinner, for jeg meldte meg på Tapes sin konkurranse, så hvis jeg vinner, så lapper jeg noe med den. Men jeg tviler akkurat, jeg tror ikke jeg vil snakke å vinne på den, men hvis jeg vinner, så blir jeg glad. Men det var Mikael. Mikael Lidsak da heter jeg. Eller Mikael. Husk like, og like Facebooken min, så blir jeg mer aktiv der. Jipp.